Hei, sønne sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny retro-lørdag her med meg I dag. Jeg tenkte at jeg vil fortsette med The Sims 2. Jeg har nå skiftet skjermkort siden forrige gang, og jeg håper at det går mye bedre enn sist gang. Det gikk ikke så veldig bra da akkurat. Så jeg egentlig bare veldig spent, og det egentlig bare å hoppe I det her. Det er alltid like gøy å gå tilbake til tidligere spillgenerasjoner, og nå I det siste så har jeg vel kanskje vært litt sentimental, med tanke på at det var nylig 18-årsdagen til The Sims. Så jeg har egentlig tenkt veldig mye på The Sims 1 og The Sims 2 I det siste. Så jeg vil veldig gjerne gi det et nytt forsøk. Herregud, jeg skvatt så sykt når den der introen der startet. Jeg hadde volumet på 100, for jeg satt og spiste lunsj rett før jeg skulle spille inn denne episoden her, sånn at jeg fikk en litt påfyll igjen. Og så spiste jeg knekkebrød, så jeg skrudde da på YouTube og så på Let's Plays der, og hadde da på headsetet. Og så hadde jeg glemt det. Herregud, jeg hoppet nesten himmelhøyt her jeg satt. Guri malle. Hvilken by skal vi dra til? Belladonna-bukta jeg husker aldri hvem som bor hvor. Men det har vel egentlig ikke så veldig med å si. Vi stikker til Belladonna-bukta. Helt ubevisst så viser det seg at jeg tok samme by som forrige gang. Igjen, det var helt ubevisst. Da starter vi bare en helt ny familie her. Det jeg fortsatt savner fra The Sims 4 I The Sims 2. Altså, jeg vet at 2-eren kom før 4-eren. Terningkastet her, sånn at du slipper å måtte finne på egne navn. Men vi kaller dem for Kristiansen, safe navn. Lager vi en ny sim. Eline. Ja, hun ser egentlig... Oi, guri, hva skjer her? Det ikke noe med grafikken, men den skal jeg få fikse etterpå, for jeg får ikke gjort det her. Men hun ser helt greit ut, utenom hodet. Det må vi få endre. Og kanskje endre litt på hodet hennes også. 6 hours later. Bryna ser greit ut. Alt ser egentlig bare helt greit ut her. Kjolen likte jeg faktisk. Så den vil jeg gjerne beholde. Ambisjonen hennes, det kan være romantikk. Eller kanskje familie. Det kanskje litt bedre. Da godtar vi den simmen her. Det var vel rundt her et eller annet sted hun gamle simmen min bodde. Kanskje vi skal da prøve oss på et annet sted her da? 6 hours later. Vi prøver oss på den. Jeg vet ikke hvordan det huset her ser ut. Jeg håper ikke at det det samme som jeg hadde I den forrige retro-lørdagen min. Jeg vil prøve å shake litt opp med litt forandringer. Jeg vil ikke at dette skal bli det samme som forrige gang. Det blir ikke noe magi og hekser og alt sånt her. Altså, nå prøver jeg heller å fokusere på familieliv og vanlig spill. Det skal ikke bli noe drama eller noen ting her nå, det lover jeg. Jeg tror det samme huset. Fankeren, det akkurat samme huset! Kan vi flytte? Altså, seriøst, vi kan ikke bo her. Nei, jeg kan da spille det spillet her. Hvordan flytter jeg? Alright, da har vi et helt nytt hus. Det dessverre bare ett soverom, men det ikke noe problem å få fikse det. Altså, vi kan eventuelt ha det her som et soverom. It ain't no problem. Vi har lyst til å flørte, og vi har lyst til å møte en ny sim. Så vi kan reise ut på byen. Det funker ikke å reise med M her. Kan vi
reise ut klokka 10 på 9 på morgenen, så kanskje ikke så veldig mye å vinne på. Vi kan først og fremst gå på do. Å, herregud, den her treig. Altså ikke på grunn av at jeg vant på The Sims 4, og der går det sånn. Men her så går det sakte. Der kommer avisa nå, så da kan vi finne oss en jobb. And that's kind of good. Hvor havner avisa her nå? Så der. Finn en jobb. Forhåpentligvis så klarer hun her å holde på jobben sin og ikke bare bli sparket med en eneste gang. Men hun har ambisjoner om familie, så ljus som arkivar, det kunne kanskje funket for henne. Vi går igjennom og ser hva som her. Ikke dataspill på hun. Arkitektur. Jeg kan se på meg at hun kan være en arkitekt. Hun tjener mer som arkitekt. Og som sagt, jeg kan faktisk se på meg at hun kan være det. Åh, oh, det noen på døra her. Vær hilset. Ja, greit. Kan vi bare finne den der jobben, sånn at du slutter å masse her. Ta jobben. Det kommer en bil klokka 8. Supert. Vær hilset. De kaller meg Herr Humble, og jeg har kommet for å gi deg en supergave. Denne boksen inneholder fantastiske greier som kommer til å gi deg skikkelig bakoversveis. Du har fått disse grunner som hemmelige til å fortelle noen, inkludert deg. Åpne den hvis du tør. Jeg tror det lønner seg. Greit å åpne. Jeg husker ikke hva vi fikk sist gang han var inne med. Gaven fra Herr Humble viser seg å være en helt ny datamaskin til deg og familien din. Kanskje denne maskinen og spillet som installert på den er et tegn på fremtiden? Datamaskinen plassert i utstyrslisten din. Kos deg! Hei, jeg medlem av den lokale hageklubben, og jeg tenkte jeg skulle stikke innom for å fortelle deg litt om klubben vår. Vi kan inspisere hagen din når som helst, men vi anbefaler at du forbedrer landskapet litt. Sjekk den nye hageseksjonen i hagesenteret i byggekatalogen. Greit. Kan du da gå og sjekke værmelding? Det liksom en morsom greie som var her før. Det han her fra hageklubben. Kan vi hilse på han? Vi kan få mye regn, men ingen grunn til panikk. Det blir snart bedre, tror jeg. Kan vi få han til å bli med inn, sånn at vi slipper å stå ute her i regnet? Få en hundevalp på 5000 simoleoner. Jeg vet ikke helt om jeg har lyst på hunder her, men må vi stå ute og snakke? Rengjøring, matlaging. Det 5000 simoleoner da. Greit. Hvordan får jeg en valp? Er det tjeneste? Det jo sånn det i The Sims 4. Adopsjonsbyrå får kjæledyr. Kan vi kanskje ta Larsjern? Han smart. Han midt mellom hyperlat. Ja, det høres veldig bra ut. Jep, vi vil adoptere Larsjern. Jeg kommer bort med en gang med ditt nye kjæledyr. Kan vi flørt? Flystring. Så bare finner vi den. Oi, nei! Hva var den het? Larsjern, var det det han het? Oi, hvorfor kommer det politi her nå? Ok, så politiet kom altså med valpen vår. Greit. Makes sense. Kjøp en matskål for 500 ammunisjonspoeng. Det må vi nesten ha, med tanke på at vi har en hund her nå. Men det vi kan gjøre her, fordi vi trenger definitivt penger, så det som litt av problemet at hvis jeg tar ut et sånt pengetre, så kommer folk og tar det. Men vi setter den der, og så låser vi døra. Oi, nei, ikke fjern den døra. Så tar vi da låser for adgang kun for dem som bor her. Sånn at det ingen da som stikker innom her. Høst simoleoner. Da fikk vi da 40 simoleoner. Det egentlig veldig fint. Kan vi da spise middag. Makaroni med ost. Og så må vi fylle på mat til Larsjern. Oi, han blir voksen om en dag. Det gikk fort. Fordi jeg flørte med han her bitt litt, så nekter han å dra. Kan vi si ha det? Kan du gå? Jeg trenger ikke mer sosialt nå. Kan du være så stille gå? Eline blir hentet om en time. Kan vi vanne den platta her? Der er den klar for høstingen. Og så kan du tørke opp det der, for det Larsjern tisset på seg i løpet av natta. Og så, nei, det 4 minutter igjen nå. Så du kan være snill mot kos. Der kommer bilen for i dag. Så da håper jeg at hun har ingen spesielle krav. Så jeg håper at hun får jobba seg opp i dag til et nytt nivå. Oi,
sakte vokste Larsen opp, gitt. Den lille hundevalpen har vokst til en sunn voksen hund. Når det du går videre? 22 dager. Vi ble forfremmet til murer. Jeg må bare pause her. Du har kommet deg bort fra fabrikkulvet og opp til steder der man bygger ekte hus. Du gjør ditt for å hjelpe til med å sette opp forskjellige typer bygninger. Du legger murstein opp på hverandre og smører ut den der guffa som gjør at de henger sammen. Og det ikke så mye vanskeligere enn å blande sement. Lærer du deg nok om murstein, så kan det hende at du får lov til å sjefe rundt med andre som legger dem opp på hverandre. Elina arbeider nå 8-15 og begynner i nye jobben umiddelbart. Elina har tjent 176 millioner i dag og fikk en bonus på 352 millioner. Kult, det ser ut som en familie har tatt med seg et nytt dataspill hjem. Nå trenger bare PC-en... Da holdt jeg på å stokke ordet, så det holdt på å bli... Nå trenger bare PC-en en familie. Åh, doi! Nå trenger familien bare en PC eller en spillkonsol for å spille. Hva trenger vi for å gå videre? Vi må ha mekanikk. Jeg egentlig litt redd for at det yrket her litt feil for Elina. Jeg ser egentlig ikke helt for meg at hun... Jeg kan se på meg at hun en arkitekt, men ikke det hun nå. Men vi må bare prøve å jobbe oss opp her. Du må gå først og fremst og fylle bollen til Larsen. 150 millioner? Oi, hvorfor var det plutselig så dyrt? Kan vi lese om mekanikk? Skal vi bare se hva som tilgjengelig her, bare sånn for moro selv. Dagligliv som candy, nei. Næringslivet, nei, det har jeg ikke lyst til å gjøre, for jeg tror det var det hun forrige... Du, vent litt! Det her var faktisk helt ubevisst! Het ikke gamle simmen min også, Eline? Ups! Det var ikke meningen i det hele tatt. Det slo meg faktisk ikke før nå. Det var veldig godt betalt jobb. Jeg tror vi heller går for den. Ja, gå og ta den. Men, oi, shit, skal hun kanskje på jobb nå i dag, hun? Det skal hun, så... Ok, hun skal egentlig være der nå, så da skal hun tydeligvis ikke på jobb i dag. Da må vi opp i kropp, så vi burde egentlig prøve å dra da på treningssenter. Kan vi gå og trene med eneste gang? Vi må komme oss opp et nivå i kropp her. Stakkars er trøtt, så jeg tror kanskje at vi bare reiser hjem her nå. Jeg liker ikke helt at den her ikke gikk opp i det hele tatt også. Styrke, smidighet og fart kan forbedres ved å svømme eller trene med treningsapparat. Hold simmene i god form, spesielt hvis du kan tenke deg en karriere innen idrett eller det militære. Aktive simmer bygger opp kroppsferdighetene raskere enn andre. Men av en eller annen grunn så funket det ikke. Weird. Klokka 3 på natta, vi våkner veldig snart egentlig. Derfor liker jeg ikke dyr i The Sims 2. Og The Sims 3 for så vidt. Altså, det egentlig først i The Sims 4 at jeg begynte å spille med dyr. Godt mulig jeg kommer til å kvitte meg med denne hunden her, for den har null nytte for seg. Hvordan ble vi kvitt denne hunden her? Adopter bort. Bye! Ja. Takk for at du ba meg komme. Vi finner alltid super nye hjem til kjæledyrene som blir gitt bort for adopsjon. Gråt, Sille. Altså, seriøst, jenta mi. Her er det beste for alle. Alright. Hun var ikke så lenge leise akkurat. Kim Berge, kan vi... Oi, ikke stikke av Kim. Hils på Kim Berge. Og så må vi gå og hente post. Kan du betale de regningene? 62 millioner, da sitter vi med 7 etterpå. Og så kan du gå og resirkulere den, og resirkulere den. Og så tar vi og går inn i byggemodus her, og så bare sletter vi det her. Ok, jeg kan ikke slette den. Vi kan slette den, og vi kan slette den. Vi må på do. Igjen. Så gå og bruk den. Eline ble hentet om en time. Åh, filleren. Kan du bruke den? Men da tror jeg kanskje at jeg avslutter her nå. Legg gjerne igjen en kommentar hvis du vil at jeg skal fortsette med den lille serien her. Jeg vet ikke hvor lenge jeg blir holdende på med det, men jeg har veldig lyst til å gjøre et gjensyn med gameplay i The Sims 2.
Så legg igjen da en kommentar under her, og en tommel opp hvis du vil se mer, og ikke glem å subscribe meg. Men da vil jeg gjerne få takke meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra! Thank you.